Hei, jeg heter Anders Nes. Her kommer den andre av to videoer om fornuft og følelser i etikk. Den første videoen tok for seg etisk rasjonalisme, som er det syn at etiske vurderinger er grunnlagt på fornuft. I denne videoen skal vi se på etisk sentimentalisme, som sier at slike vurderinger er grunnlagt på følelser. Den filosofen som kanskje framfor noen har forsvart sentimentalisme, er den skotske 1700-tallstenkeren David Hume. Vi skal først gå gjennom et av hans sentrale argumenter mot rasjonalisme. Vi skal så kaste et blikk på oppbygningen av hans eget sentimentalistiske syn. Argumentet hans mot rasjonalisme er bygd på to premisser og går i korthet slik. Premiss 1 sier at etiske vurderinger motiverer til handling. Premiss 2 sier at fornuft alene motiverer ikke til handling. Konklusjonen er at, altså, etiske vurderinger er ikke grunnlagt på fornuft alene. Jeg skal nå gå litt nærmere inn på de to premissene. Det første premisset, at etiske vurderinger motiverer til handling, vil si at de har en tendens til å få oss til å handle i tråd med dem. For eksempel, om jeg vurderer at det ville vært galt av meg å ikke hjelpe en god nabo som har hjulpet meg mye, så vil denne vurderingen være som en slags spark i baken i retning av å hjelpe. Det er ikke sikkert jeg faktisk kommer til å hjelpe, men om jeg ikke gjør det, kommer jeg til å kjenne et lite stikk over det. Det er ikke tilfeldig, poengterer Hume, at våre etiske vurderinger har denne tendensen til å drive oss til å handle i tråd med dem. Tvert imot, det henger nøye sammen med hele den rollen etikk har for oss. Hele poenget med etikk er at den skal regulere vårt liv sammen. For at etikk skal kunne fylle denne rollen, så må folks etiske vurderinger prege hva de er motivert til å gjøre. Vi kan nå vende oss mot det andre premisset, altså at fornuft alene ikke motiverer til handling. Hume støtter seg her til en viss forståelse av hva fornuft innebærer. Vi kan si at for han består fornuft i en viss evne til å trekke slutninger. Han skiller her mellom to typer slutninger. De kan være slik at de er egnet til å bevise konklusjonen, eller slik at de i høyden vil sannsynliggjøre den. Mønstereksemplet på den første typen av slutninger er matematiske utregninger, slik som når vi summerer prisen på en mengde varer. Den andre typen slutninger koker for Hume ned til slutninger omkring årsaks-virkningsforhold. Slik som for eksempel når vi slutter oss fram til at det brenner et visst sted fordi vi ser røyk stige opp derfra. Hume argumenterer at ingen av disse typene av slutninger i seg selv kan motivere til handling. For å starte med den første typen, så er det selvsagt praktisk nyttig for oss å kunne regne ut hvor dyrt, eller tungt, eller langt noe er. Men om vi ikke forutsetter noe om hva vi egentlig ønsker oss, har ikke disse utregningene noen praktisk betydning den ene eller den andre veien. På samme måte er det med slutninger om årsaks-virkningsforhold. For eksempel å vite at salt mat forårsaker økt blodtrykk motiverer i seg selv verken til å øke eller å minke saltinntaket. Om jeg ledes den ene eller den andre veien her, kommer an på hvilke ønsker jeg allerede måtte ha om utviklingen til blodtrykket mitt. Som Hume sier, det kan aldri ha den minste betydning for oss å vite at enkelte ting er årsaker og andre virkninger, hvis så vel årsaker som virkninger er oss likegyldige. Mer generelt konkluderer Hume som følger. Ettersom tenkning ikke er noe annet enn oppdagelsen av disse matematiske eller kausale forbindelser, må det være klart at det ikke er ved fornuftens hjelp at ting har evnen til å influere oss. Hume anser slik sitt andre premiss for å være velbegrunnet, i likhet med sitt første, og konkluderer at altså er etiske vurderinger ikke grunnlagt på fornuft alene. Denne konklusjonen, kan vi merke oss, er negativ i den betydning at den sier noe om hva etiske vurderinger ikke er. Men da kan vi jo spørre, hva er de da grunnlagt på? Humes svar er tett forbundet med det vi sa når vi begrunnet hans første premiss.
Vi vet at hva noen etiske vurderinger måtte være grunnlagt på, så må det ifølge Hume være noe som egnet til å motivere til handling. Og det som motiverer oss ifølge Hume er nettopp våre følelser, eller det Hume kaller pasjoner, altså passions på engelsk. Fornuftens rolle i høyden å finne midler til å oppfylle våre pasjoner. I et berømt sitat formulerer Hume det som følger. Fornuften og bør bare være pasjonenes slave, og kan aldri gjøre krav på noen annen oppgave enn å tjene og adlyde dem. Men akkurat hvilke følelser eller pasjoner det som ligger til grunn for etiske vurderinger? Ikke alle følelser synes jo være like relevante for etikk. Jeg kan for eksempel kjenne på en hel masse irritasjon og ergrelse når noen slår meg i tennis. Men jeg mener jo, tross alt, ikke at min motspiller har gjort noe etisk galt. Vi kan si at våre følelser for Hume må gjennom en slags sil for at etisk relevante følelser skal, så å si, siles ut og bli igjen som en slags god kraft som vi kan koke etikk ut av. Et viktig poeng her at Hume har et bestemt syn på det følgende spørsmålet, nemlig på spørsmålet «Hva det som dypest sett gjenstand for etisk vurdering?» Hans syn her at dette ikke dreier seg om enkelthandlinger, eller om handlingsregler, men derimot om personlighetstrekk ved folk. Altså forholdsvis varige personlige egenskaper. Etisk ønskelige personlighetstrekk det som omtales som dygder eller dyder, mens uønskelige trekk av denne typen laster. I likhet med Aristoteles det altså slik at Hume står for en form for dygdsetikk. Hume kombinerer et slikt dygdsetisk syn med et sentimentalistisk syn i det han hevder at etikk beror på følelser overfor personlighetstrekk. For ham, og her i motsetning til Aristoteles, det altså slik at det som gjør noe til en dyd, eller gjør noe til en last, har å gjøre med visse følelsesreaksjoner som disse personlighetstrekkene egnet til å lokke fram. Vi skal nå se litt nærmere på dette. La oss si at dette deg, og at den lille flekken her oppe står for et visst trekk ved deg. La oss for eksempel si at det trekket omtenksomhet. I kraft av dette trekket så vil du påvirke andre på en bestemt måte, nemlig gi dem et visst behag, slik at de kjenner en viss kjærlighet overfor deg. Det i kraft av denne kjærligheten som dette trekket egnet til å lokke fram, at det teller som en dygd. Derimot, om det aktuelle trekket hos deg var et ganske annet, slik som hensynsløshet, så ville du derav påvirket folk på en ganske annen måte, fylt dem med ubehag, og fylt dem med et visst hat. Det i kraft av dette hatet som dette trekket egnet til å framlokke, at det vil telle som en last. Men denne presentasjonen som har gitt så langt overforenklet, ville Hume ha understreket. For det nemlig ikke hvilke som helst følelser overfor personlighetstrekk som etisk relevante. En ting at våre følelser partiske. La oss for eksempel si at Linda her utviser gavmildhet som tilfeldigvis kommer meg til gode, mens Priya utviser gavmildhet som kommer noen andre og får meg fremmede til gode. Det vil da typisk være slik at jeg kjenner sterkere positive følelser overfor Linda enn jeg vil gjøre overfor Priya. Men det ville rett og slett vært barnslig å mene at Lindas gavmildhet derfor mer aktverdig, at den mer et tilfelle av dyd enn Priya sin gavmildhet. Humes poeng her at følelser som skyldes egeninteresse må siles bort. Mer generelt kan vi si at vi, ifølge Hume, bør sile oss fram til dette her, nemlig følelser som har å gjøre med hvordan folk jevnt over pleier å berøres av et trekk. Han mener det to evner ved oss som spesielt viktige her. For det første, empati, eller det Hume kalte sympathy.
La oss si at jeg selv vitne til hvordan andre folk berøres av Prias gavmildhet. Den glede og kjærlighet disse mottagerne kjenner overfor Priya vil da liksom smitte over på meg gjennom empati, mener Hume, og gi meg noe av de samme varme følelsene overfor Priya. Men Hume mener empati i seg selv ikke er nok. Hume gjør her en skarp observasjon. Han påpeker at empati først og fremst utløses når vi selv faktisk er vitne til at andre berøres på en bestemt måte. Han påpeker også at vi typisk har mer empati med dem som ligner oss eller er nært oss i rom og tid, enn det vi har med dem som er forskjellige og langt unna. Men vi innser, argumenterer Hume, at folk kan være like dydige, selv om både dem selv og de dem berører er ulike oss og fjernt fra oss i rom og tid. Empati må derfor kombineres med en viss form for fantasi, mener Hume. Vi trenger en form for fantasi for slik å kunne se for oss hvordan et gitt personlighetstrekk jevnt over ville påvirke folk, selv om både den som har trekket og de folka som påvirkes av det, er forskjellige fra oss selv og langt unna. Vår empatievne er slik skrudd sammen at følelsesreaksjoner som vi bare forestiller oss i fantasien, likevel i noen grad kan smitte over på oss. Fantasi, utøvd på denne måten, kombinert med empati, kan gi oss det Hume kaller et generelt perspektiv på det aktuelle personlighetstrekket hos folk. Det er de følelsene vi har fra et slikt perspektiv som gjør at et visst trekk teller som en dyd, eller eventuelt som en last. For å oppsummere. Vi har sett hvordan Hume gir et argument mot etisk rasjonalisme, basert på to premisser. Nemlig, for det første, at etiske vurderinger motiverer til handling, og for det andre, at fornuft alene ikke motiverer til handling. Altså, etiske vurderinger er ikke grunnlagt på fornuft alene. Videre har vi kikket på Humes sentimentalistiske syn på etikk, som sier at etikk er grunnlagt på følelser overfor personlighetstrekk. Nærmere bestemt, på de følelsene vi liksom kan sile oss fram til, når vi ved fantasi kombinert med empati, mer generelt kan kjenne på hvordan folk ville blitt berørt av disse trekkene. Takk for meg.